Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be. Det er førjulstid på Sunnmøre, og trebarnsmora og hverdagsmenneske Hildegunn Moltebakk gleder seg stort til høgtida. Nei, jeg er nå godt i gang. Jeg begynte allerede i august å kjøpe inn de aller første smågåvene. Og jeg må si, ta alt jeg gjør i jula, ta pynting, baking, stelling, matlaging, alt ihop. Jeg må si, det er kjøping av smågåvene til venindene som gir meg den største gleden. Det må jeg si, altså. Og en smågåve skal ikke være for dyr, heller ikke for billig. Hun skal ha en funksjon, en nytteverdi, og hun skal overraske, men ikke for mye, for å si det sånn. Og det er viktig også å returnere en smågåve. Jeg har nå 48 stykker på min liste. Men jeg må si, jeg lurer på å stryke ei. Jeg sier til Liv Kristel Urkegjerde, bor rett nede i gata her. For nå to siste årene så har jeg gitt henne smågåve, og hun har ikke gitt noe til meg, så jeg vurderer enten å stryke henne fra lista, eller å gi henne en mikrogåve. Så, men ellers så er jeg alltid skjønner, står det. Men under overflata bobler det. Nei, jeg satt her i går kveld da, bare og holdt på å strikke noe i lesta, og så ringer han Per Stig, eldste sonen min, bor i Stavanger, og vent litt. Hans Robert Moltebakk! Nei, du skal ikke starte snøfraseren før det blir snø! Jeg ringer deg pappa på jobb! Ja. Men så forteller han Per Stig at de har sannsynligvis bestemt seg for å feire jula med foreldrene henne i Stavanger, altså med sine kommende svigerforeldre. Hun ber til henne Randolf, og hun... Ja, hva har sine svigerforeldre blitt til meg, Leif her? Sviger... Grandsvigersøster. Grandsvigersøster har mye, og hun kjempegreier å ber til henne, så det er ikke det, men jeg... Det sier at jeg har alltid gitt henne smågåver hver eneste jul, nå tre siste julene, men hun returnerer meg mellomgåver. Det er ganske stor forskjell, og jeg har ikke helt visst hvordan jeg skal håndtere det. For siste to julene så har hun kjøpt oss fenalår, og det er ganske stor smågåver, spør du meg. Men det sier at dette er det beste fenalåret han P-Life, mannen min, har smakt noen gang, og... Jeg har ikke lyst til å skuffe håna heller da, og lage bråk nå, så... Men det er vanskelig. Jeg føler meg midt i en sånn der catch 22. Catch 22 heter det, ja. Men vet du hva det lett på? Dette er så galt at det er nesten catch 23, spør du meg. Men livet må gå videre, også på Sunnmøre. Nei da... Det skal nå gå bra da, men først så trodde jeg at grunnen var at han Per Stig var sur på meg da, fordi at jeg kommenterte sist jeg var på besøk med deg nå i august, at han ikke hadde sett frem den vasen han fikk til meg nå på bursdagen hans i mai. At han ble fornærmet for at jeg påpeker det, men så tenker jeg at hjelp meg, gutten er 28 år gammel, jeg har lov å bestemme selv, men jeg har i hvert fall bestemt meg for å gå opp fra smågåvenivå til storgåvenivå til foreldrene av Else Gro da, så jeg... Jeg kan prøve å påvirke situasjonen med å gi deg en rattkjelke til jul, rett og slett. Så jeg skal pakke den sånn at den ser ut som en rattkjelke med. Og hvis den nå kommer såpass tidlig, så kan det hende at Berit og Randolf er så dårlig som vittighet at jeg bare sender den Per Stig hjem igjen hit til Ulsteinvik for å feire julet her. Så jeg vet ikke, men nei, jeg skal ikke la noe bråk. Det er voksen gutt, han bestemmer hva han vil selv, men... Det stikker litt, det er det altså. Nei.